Da kjører vi. Nede til høyre har vi Harke. Boom! Samme map igjen. Ja, de bruker samme map igjen. Så får det bare være Andy. Han rett og slett nederst. South side. Åh, var ikke sånn han color shots. Klar med The Viking Sword. Og så har vi Pad her. Sturg. Terran. Sturg. Just like good old times. Og her oppe. X-Max. På den høyre midterste siden på mappet. Oppe til venstre har vi The Viking Sword. Og her på venstre side har vi Hunter. Vi skal sjekke ut Skal jeg slå den av? Jeg bare lander den. Ja. Ah, ok, nå skal lyden være ok. Vi er tilbake her. GG Bergen. Ja, ok, vi har Hunter her. Viking Sword. X-Max. Scouting foregår allerede, Harke. Jeg lurer på hva det som stratten denne gangen. Nå har scouten blitt spottet av... Var det X-Max som var det da? Ja, altså den X-Maxen Zerg Overlord har blitt... Kommer litt sånn på meg. Det ser ganske bra. Altså, hvis han ikke sånn der, så ser han i hvert fall her. Ja. Mensen i gang over det. Det på production-tabben her. Nydelig tidlig expansion av X-Max. Hvordan skal vi tolke det? Jeg tror jeg tolker det på en måte. Ikke redd nå. Han går med makro. Han tenker, ja, dere kan få lov til å få lov til å rushe oss igjen. Dere kan huske hvordan det gikk sist gang. PS. Let's go! Harke kjører en mer, faktisk mye mer aggressiv type play akkurat nå. Det ser ut som Andy, nei, unnskyld. Sarinox prøver seg igjen på en... På en skikkelig rush igjen. Her kommer han. Hva skjer her? Får han... Nei, hadde han bare hatt litt mer makro der. Mikro så kunne han faktisk ha drept denne SCV-en der. Kanskje vi kan se... Kanskje de går rundt. Production tab. Hva skjer her? Åja, vi kan ikke se kill units, rett og slett fordi det en 3v3. Det gjør vi. De tenker vi skal ta og få kontroll over expansion først. Prøv å drepe expansion til, en tidlig expansion til X-Max ble faktisk punished. Så den, kanskje kan vi kalle det, arrogante move av å mekke så tidlig expansion ble faktisk punished akkurat nå. Den ble straffet ned på. Hardt. Den ble drept. Og det 300 gull som bare går i oppløsning der. Eller det koster 250. Ja. Oi. Jeg hører Kakumafaka i bakgrunnen her. Prøver å samarbeide nå. Prøver å få dette til å fungere. Sørglinga har faktisk allerede fått speed. Skal det need for speed, bro? Ser ut som... Den høye amount av makro som har skjedd for Kakumafaka nå blir punished. Viking Sword gjør klar sworden sin. Og den første initial pushen ble nå stoppet. Kom tilbake her. Bare kuler han litt. Klar for en attack i bakgrunnen der. Det, jeg må si, det første angrepet her til Andy eller Jinal, det er faktisk ganske heavy. Den her er heavy. Hvis han nå får push, hvis det, han her nå hadde gått med lingene bort her, så kunne han faktisk skutt den her fra langt vekk. Velger faktisk å angripe her, gjorde litt damage, eller prøver faktisk litt ut med lingene, prøver å få kontroll over expansionen. På bakgrunnen av dette, så har Harke begynt å expande. Det samme har Sarinox. Så det de gjør er jo egentlig ganske smart. De tar og expander bak angrepet.
Åh, se på Hunter! Next level strats! Holy shit! Ja, ja. Dette her er skummelt. Her, dette her kan ende alt sammen. Oracle, nummer 1. Jeg skal bare snakke lavt nå, bare så de ikke skal høre meg. For det her kan være skummelt. Det her kan være skummelt. Men Harke, han pusher med... Dette blir interessant. De har seriøst masset opp en strong army, men det går ut med alle sammen. Men her skjer sneaky attack. Jeg må bare si. Ser ikke Harke dette? Han ser en pylon her. Han gjør ingenting med det. Det har sikkert ikke gått opp for han. Han bare, Hva skjer? Oi, det ser ut som det gikk opp av nå! Det gikk opp av nå! Jeg ser hva som skjer! Vi har en queen. Ja, der ser det ut som... Ja, han er klar for å få kontroll over det. Han vil få kontroll over det, men de her oraclene her, de er tidlig ute, og de er en pain, det må jeg si. Hva skjer her? De her er jo klar til å bare annihilate. Oi, oi, oi. Det som skjer i bakgrunnen av den, det er en grei push oppe her til høyre. Nei, oppe på nordre side. Den har blitt annullert. Viking Sword. Og X-Max pusher ut. De sier, her skal vi holde. Det, vær ærlig. Den her, Mass Armyen her, den burde være her oppe akkurat nå. Og, men Hunter kommer tilbake med orkene, og de er ganske greie mot Lynx, altså. Det ser ut som GG har lært av forrige game. I stedet for å bare pushe ut og gå all in, så expander de. Fak dette. Shadow til Gate. Shadow til Gate. Router for GG Bergen. Ah, yeah. Shadow til Gata. Det må jo være noen kak motherfucker fans her ute. Hvis ikke, blir det i dag. Skal ikke bli det på grunn av musikken, så må dere i hvert fall bli det for the next level strats som det er vist. Ganske bra plassert tank her. Heavy defense. GG har ikke mye defense. Men de spiller nok den mest offensive siden akkurat nå. Her, vet du hva som mangler her? Medivacs. Medivacs mangler. Ja, den proben får ikke lov til å komme... Jo da! Nesten! Jeg trodde den skulle få lov til å gå videre. Ei. Ganske bra. Fint at han expander bak dette. Oppe her. Er det sneaky, eller? Det er sneaky. GG holder faktisk store deler av mappet akkurat nå. Og det ser... Altså, Harke har jo... Nei, Sarinax mener jeg, beklager. Har faktisk fått til to expansions. Og det har... Harke er på sin andre expansion her. Mens Kappen faktisk har... Oi, se her, du! Damn det! Sarinax får ut en god del muter, så driver med litt harassment. X-Max har fått opp sin andre expansion, men den er ikke gått i drift enda. Dette her er skummelt, altså. Sarinax viser ganske grei mikroåker nå. Har expansions etter her også. Hva skal skjøre det? Ingenting så her bare kuler det. Oi. Det kommer en Banshee, men ikke klokt. Det her det spennende skjer, vet du. Sarinax holder på med å harasse, som bare det. Få ned Queen. Sportcrawleren kommer opp. Faktisk tids nok. En og en. Au. Det trekk tilbake. Han kommer ut med den ene mutalisken sin, som er så vidt levende. Men Hunter kommer her med backup. Dette her, den gamen her var mye mer balansert enn det vi så i sted. Ja, det her var mye, mye spennende å se på. Ja, visst. I sted var det en feilet rush som bare gikk, bare snowballet. Nå tar GG faktisk og holder koken her. De holder en ganske aggressiv stilling akkurat nå mot Kalkmarkanter. Kalk tar og flyter ut med en command center.
X-Max. Med mindre de her roachene begynner å hoppe, så det her over på de stakkars roachene. Mot Mutalisk. En og en. Systematisk mord. Ta og se på APM-en, eller? Det jo litt... det jo ikke så veldig relevant, men det jo interessant. De øverste her fra GG. Sarinax holder en jevn, jevn flow. Mens gutter fra Clark Motherfucker har en, også en grei... Her kjører jeg for safe. Oi, oi, oi. Sorry for at jeg ikke fikk det med meg. Her tok faktisk Clark Motherfucker og drepte en av expansionene til Harke. Roaches. Det her. To fra begge sider akkurat nå. Det her bra samarbeid for Clark Motherfucker. Samler litt mer mikro her, men det går bra, det går bra. De har flere units. Her skjer også noe samtidig. Sarinax lar ikke Viking Sword komme seg ut. Det ser ut som Kakuma Fakker faktisk holder på å få fotfest igjen i denne kampen der. Det går mye frem og tilbake. Og mens Andy holder på å ta expansion til, til Hunter. Oi, de her en pain altså. Det som kan ta... Oi, Thor! Thor tar Mutas. Det skjer her. Boom. Jeg tror nok hvis han hadde tatt og han kunne drept det, så... Nei, hva gjør du? Hva trekker du tilbake? Hun har jo tatt det. Du, den Nexusen ble ikke drept! Den står. Den står. Åh, fire Mutalisk igjen av den store gjengen de hadde i sted. Det som begge teamsene nå bare slåss frem og tilbake. Dette her en... Det er interessant. Det er ganske intens game, oi. Klokk med folk her, du hører de i bakgrunnen. Turrets, ta dere sammen her. Det er ikke helt det da, men de planlegger, de jobber godt sammen. Nå har vi faktisk et par minutter hvor de henter seg tilbake. En god gjeng med marines. Oversaturated extractor. Hvor er det den kommet over? Skal vi se her? Her. Det er ingenting her. Vi kan ta og se hva folk ser akkurat nå på mappet. Vi har en... Den, linjen går her, altså. Vi ser ikke alt beyond det her. Men jeg må si at den army composition de har nå går ganske bra mot... mot det GG har nå, og det Mutalisk, og det Roaches. La oss se hva GG har. Hva den lyden? Er det regn, eller? Det regner her i Bergen, tror det eller ei. Army composition til Harke består av Roaches. Da jeg nok skal komme inn med Mutalisk. Her skjer det igjen. Skjer det igjen. Hva kommer han til å møte? Hva kommer han til? Han møter alle stakene her, får ikke lov, får ikke lov. Oi, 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 oi. Det kunne han dårlig. Hvis han hadde bare fortsatt litt mer her, så hadde han faktisk vist det. Vist de expansion til... Det er ok. Det går mye frem og tilbake her. Jeg tror det her kommer til å ende med at begge armene bare møtes på et eller annet punkt her. Og så den som har flest upgrades og flest ting bare vinner. Nei. Til den tid. Han var som helst tre. Jep. Takk, motherfucker sine marines har en upgrades. Har vi noe på det? Grei, her skjer det noe. Det er harassment som skjer her. Harke bygger en massiv armé, sa det ut sånn. Ja. Ja visst, her har vi armé til Harke. Det ut som Viking Sword tenker på å gjøre noe lurt nå. Noe sneaky ting. Sarinax bare tar og insisterer på å ta ned den her. Det ikke dumt. Det vanskelig. Burde kanskje committe. Bare committe fullt ut og bare drepe den. Mens det skjer, så skjer dette. Oi, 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 oi. Dette blir spennende. Se hvordan det her ender.
Oh, here we go. Biggest ball of units. Mens det her, der, folk, nå skjer det. Altså, det nå det skjer. Viking sword. Så i begynnelsen av kampen, get ready to taste the sword. Ja. Oh, mens det skjer, så skjer dette. Oh my god, oh my lord. This is not good. Oi. Hva tenker de nå? Nå bør Harket tenke hvis jeg må gå inn her nå. Dette må jeg gjøre noe med. Og Viking Sword bare tenker, vet du hva? Viking Sword tenker, I told you you would taste the sword. Se, han ble fungalspored. Fungalspores all day. Men fungerer det? Det fungerer! Se fanglene! De treffer ganske hardt, altså. Medivacene full av energi faktisk holder på å holde dette ganske greit. Sarinax kommer ut med Broodlords. De eter dessverre de her marinene. Masse Broodlords her. Det som skjedde her oppe, det har blitt stoppet. Her skjer dette i mellomtiden. Prøv å få inn det. Men det er masse tors! Hei, sier tårene! Hva det går i? Det var hyggelig å hilse på deg, sier de. Oi. Nå sier jeg, nå har du sett tårene mine. Nå skal du få det. Men vet du hva som skjer her? Hvem vinner denne kampen? Det er Big Daddy som er klar. Boom! Hva skjer der? Er det Movetek som skjer? Mytene de er vekke! Og angrepet her er også vekke, de blodlånene. Og infesterne de gjorde ganske grei work av de. En Immortal. Masse Big Daddies. AKA Thurs. Bring out the salads. Bring them out. Gå tilbake her! Mikro! Jeg prøver å styre det, det går ikke. Her kommer counterpushene til Sarinax. De her ble drept. De her er klare, men de her, hvis de går rett inn der, de gikk hjem, men de kommer 2-3 til i tillegg. Her har vi Harket sine roaches. Det er samkjøring av armene her. Ja. Torrent Protoss expansion forsvinner nå. Hvor den her tror jeg nok kommer til å bli slått ned først. Og det er den eneste sourcen av inkong til Hunter. Nei, det er det ikke. Jo, det er det faktisk. Det er ingen her. Det er Sarinax som bare har tatt knekken på alle dronene her. Han får ikke lov. Det tror jeg personlig mellom Harket og Hunter, altså det... Men Vagisold sier, vet du hva? I'm gonna try again. I'm gonna get you! Get the sword through the back door. Alt er like ille. Her går vi igjen. Får ikke lov til å reise deg opp, sier Bankersword til Sarinax. Sarinax har en god gjeng her med muter. Er det mulig han har kanskje glemt de, eller? Kanskje. X-Max sine Corruptors blir bare skutt ned av Corruptorne til Sarinax. Harket... mobilisere roachene sine, man vet ikke hvor han skal mobilisere det til. Dette her ser ut som det holder på å bli til en god gammeldags base trade, men når det gjelder det, så tror jeg nok kanskje at GG står akkurat nå i det tidspunktet her mye sterkere. Men X-Max har jo faktisk masset med Corruptors. Jeg vil se noen Fungalspores akkurat nå på de her Corruptorne. Det blir litt for mye mikro, tror jeg, for gutta. Kom igjen! Nei, glemte hva jeg sa! Her kommer de her fangospokoene vi snakket om. De her får ikke lov til å bevege på seg, altså. En og en. Men du, dette er en skummel ass army, altså. Jesus! Vikingsword holder det han sa, og han gir dem en taste, altså. Samtidig bak dette så har han en expansion her. En ganske livlig expansion her. Og holder på å mine enda fra hovedbasen sin. Andy tenker, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre nå? Han tar i hvert fall og dreper Corruptorsene i mellomtiden. Så går han løs på... Viking Sword hakker løs. Vet du hva jeg ser for meg akkurat nå? Viking Sword. Jeg ser deg en stor sånn her viking som holder på og bare... hakker løs med sverdet. Han gjør dette her alene. Han bare carrier i hele gamen. No carrier. X-Max trekker naturlig nok tilbake med dronene sine. Noen må få stoppet det her glass. Hvem blir det? Blir det denne gjengen her?
Kanskje? Nei, jeg vil ikke tro det. Kanskje den gjengen der? Mens de tårene her holder på. Her ser det. Dette kan bli slakt. Hva upgradene her? 1-2. 2-2 Marines. Ai. Vagusword. Carrier Heart. Har drept. Utslettet 3 baser. Holder på med den 3. basen nå. Bare finishing them off. Mens her ser jo vi tårene til Jinal som kommer inn. Som kommer til å møte en god del spawn. Nei, spawn crawlers. 1-1. Bare drept 1-1. Åh, next, sier Vagusword. Se på det der. Ja. Hva kommer han til å møte av motstand? Ingenting. All motstand bare smelter foran meg. Ja, det er vekk, ja. De her står bare kulere enn dere. Vagusword pusher på med flere. Jeg må se på resources her. Fuck, jeg har faktisk over 4000 minerals. Kanskje han skal dele det litt med showmiene sine. Nei, faktisk, Jinal sitter med 1800. Og Sarinax har ingenting igjen, for han har ikke noe supply. Åh, Gud. Nå må vi ta og defende. Dette må bli stoppet. Vi lot faktisk den ball av units her bare stompe over dem. Hele veien. Hvis de faktisk hadde pullet sammen det de har av units, så kunne de faktisk ha stoppet det her. Det er et som ny expansion som gikk det fra Jeg tror ikke det nødvendig lenger enn dette gamet. Ja. Så som Viking Sword. Ja, Viking Sword out on the loose. Mens Sarinax holder på å drepe 1-1 base med de Stratos Corruptorne. De bryr, altså, Kakamakaka bryr seg ikke om de her tårene her. Hadde de hatt en sjanse nå? Det smarteste tror jeg de hadde gjort, det var å drepe de her production-greiene her. Altså, factoryen og alt det her, for... det, altså, alt avhenger nå av at de her klarer å drepe de her. Hva tror du? Jo. 2-2-2 upgraded first versus shitload of marines. Nå får vi finne ut! Nå får vi faktisk svaret. Hvis han her klarer å plassere de her på en sånn concave, så kommer det til å gå galt. Nå må du følge med. Nå må vi se det. Dette er siste kampen. Dette er siste. Boom! En tør ute. Og Sarinas kommer hjem med mutterne samtidig. Får en fin concave av marines. Og de her tørene der, de blir knust ihjel. De blir knust. Åh, det var GG. Kak, motherfucker, tar dette 2-0 mot det første laget til GG.